Martin, hvordan var det å vinne etter å tappe to første? Ja, det var kjempeflott. Fantastisk, endelig. Vi har spilt liksom sånn teknisk, og vi liksom prøvde den måten vi spilte på, liksom prøvde liksom å omgå på samme måte hele tiden. Endelig fikk vi det til. De kampene, de to første kampene fikk vi ikke til, vi hadde problemer der, men kanskje litt uflaks også. Men I dag endelig klarte vi å få mål. Så det ble faktisk mange mål. Og så fra start til innholdet I kampen, det var liksom, jeg synes det var rolig, det var stabil, vi kjempet godt, det var kjempeflott. Toppskårer Alexander, hvordan det å skyte straffe? Det var egentlig litt en mot en, synes jeg der følger på seg en stor sjanse på mål. Også med avstand så det faktisk litt vanskelig, det utfordring også. Også keeperne litt store også, noen av de, så, men det gikk fint. Har du skåret 6 mål I EM tidligere? Nei, det første gang jeg nå under en kamp da. Trener Martin, hva veien videre for Norge nå? Ja. Treneren fra Nederland kom og snakket litt med meg og fortalte litt at vi har snittet for oss. Våre var faktisk litt bedre enn jeg trodde. Så sjansen at vi kan faktisk møte Nederland, det blir vel morsomt for meg da. Og hvem vinner da? Ciao. Takk for intervjuet.